Det er jo ikke sånn at det sitter en mann med svart hoodie et eller annet sted og jobber for å komme inn i bedriften din. Det er gjerne store botnet som jobber for å komme seg inn. Microsoft-intelligensen, den AI-en, den machine learningen, den gjør det jo mulig å stoppe ting som vi som mennesker ikke hadde sjanse til å stoppe. Som normalt ville ta 1 til 2 dager for en person å gjøre, så gjør det på en halvtime i Microsoft. Sånne verktøy må inn og faktisk bruke, hvis ikke så har vi ikke sjans. Det varierer jo veldig. Er det et angrep for å skade, eller er det et angrep for å få tak i informasjon, eller et angrep for å hente ut noe som du har som er spesifikt for din bedrift? Første fase av en sånn typisk angrep er jo rekognoseringsfasen. Du finner ut alt om selskapet eller personene. Den er det ikke alltid du får gjort så veldig mye med. Og så har du leveringsfasen. Alle har jo hørt ordet phishing. Det er jo når du kaster inn snøre i en bedrift, og så ser du om du får svar. Det som gjerne skjer er jo det at folk enten svarer på en e-post, eller de klikker på et innhold som aktiverer et eller annet som ikke er bra. Neste steg er jo på en måte at de installerer seg og installerer da malware på PC-en, server, hva det måtte være. Målet til mange hackere er jo å få rettigheter. Bruke exploiten gjerne til å elevere seg høyere opp i systemet og da få egentlig domeneeierskap. Hvis de bruker et kryptovirus eller løsepengevirus, som det heter, så sier de jo det at nå har jeg låst informasjonen din, du kan få den tilbake, men nå må du betale meg. Det sitter ikke en mann og skriver e-poster og gjør sånne ting. Dette skjer jo veldig ofte automatisert. Vi velger Microsoft fordi vi mener det er den best for våre kunder. ATP står for Advanced Threat Protection. Microsoft ATP har jo 3 produkter egentlig. Det er Office 365 ATP, og så er det Azure ATP. Windows Defender ATP. Microsoft Defender koblet sammen med skyen til Microsoft er jo enormt kraftig. Det som er litt kult med Microsoft er at de ser på deg som en unik bruker, så de vet etter hvert med den AI-modellen sin på hvordan du håndterer data. Hvis du hver dag kommer på jobb klokken 8, henter kaffen din, setter deg ned, logger deg på, begynner å jobbe, og så går du klokken 4. Dette gjør du dag ut og dag inn, og så plutselig en dag så logger du deg på fra Brasil klokken 4 om natten. Så kan Microsoft si nei, det var litt rart. Da er du nødt til å bekrefte identiteten din. Så da har han tatt den lærdommen han har om din adferd, og så gjort deg tryggere. Utrolig bra produkter, rett og slett. Hvis du bare er litt mer sikker enn naboen eller konkurrenten, så kan det hende at de ikke går på deg, men de går heller på det enklere mål. Det finnes jo utrolig mange bedrifter i verden som ikke har noen sikring. Du kan si at hvert eneste lag med sikkerhet kan ses på som en hinderløype. At hvis du skal komme deg gjennom, så må du hoppe over det første. Snubler du der, så gir du deg kanskje. Men klarer du det, så må du hoppe over en til. Sant? Kanskje snubler du der, og så gir du deg, og så videre. Sant? Og det som kommer seg helt fram gjennom alle hindrene, jo mer hinder det er, jo verre blir det. Det koster for sikkerhet, men det koster enda mer å ikke være sikker. Det er ikke alt du trenger å gjøre med en gang. Det er ikke sånn at du er nødt til å så, hvis jeg skal ha litt av dette, så må jeg gjøre alt. Men man gjør nå det som er nødvendig. Da. Ikke gå ut i skyen uten å være sikker på at du har grunnleggende sikkerhet. Når vi har satt opp de systemene vi vil, så er egentlig den siste fasen vi alltid gjør, eller ønsker alltid å gjøre, det er å kjøre workshops, dele informasjon med kunden, hva har vi gjort, hva vi gjør, hvordan håndterer du dette i fremtiden. Nå er det jo sånn at vi holder kurs for Microsoft på deres egne produkter hos Microsoft. Vi vant jo årets sikkerhetspartner i år. Som jeg pleier å si, IT er ferskvare, sikkerhet er jo ferskvare. Du må alltid lære og alltid prøve å være ett hode foran. Og det er det innenfor vi prøver å være markedsledende innenfor sky og sikkerhet.